Og det er et par steder Jesus forteller om akkurat det der. Og forteller en lignelse. Vi skal ta med en lignelse Jesus forteller om akkurat det. I forhold til profeten, og så til slutt han selv. Og det er i Markus 12. At vi kunne ta med det. Og fra vers 1 til vers 12. Han begynte så å tale til dem i lignelse. En mann plantet en vingård. Han satte opp et gjerde omkring den, gravde en vinpresse og bygde et vakthold. Så leide han ut til vingårdsmannen og dro utenlands. Da tiden kom, sendte han en tjener til vingårdsmannen for å få sin del av vingårdens frukt hos dem. Men de grep ham og slo ham og sendte ham tommen bort. På nytt sendte han ham en annen tjener, så ham slo de i hodet og vannæret ham. Han sendte også en annen, og ham slo de ihjel. Og slik med mange andre, noen slo de, noen drepte de. Nå hadde han bare sin eneste sønn igjen, som han elsket. Ham sendte han til sist til dem, i det han sa. De ville nok vise aktelse for min sønn. Men disse vingårdsmenn sa til hverandre, det er arvingen. Kom, la oss slå ham ihjel, så blir arven vår. Så grep de ham og slo ham ihjel og kastet ham ut av vingården. Hva skal nå vingårdens herre gjøre? Han skal komme og gjøre ende på vingårdsmennene og overlate vingården til andre. Har dere ikke lest dette i skriften? Den stein som bygningsmenn forkastet, den er blitt hjørnestein. Av Herren er dette gjort, og det er underfullt i våre øyne. De søkte å gripe ham, men fryktet for folket. De skjønte nemlig at det var dem han hadde talt om i lignelsen. Og de forlot ham og gikk bort. Jødefolket, de hadde forkastet profetene. Profet etter profet. Og nå forkaster de Jesus. Gud hadde gang på gang prøvd å samle de under sine vinger. Og nå kom Jesus for å redde dem. De ville da vise aktelse for hans sønn. Hans elskede. Men de forkastet ham. Og nå griner Jesus. Og som vi leste, så sier han i vers 42, da er vi tilbake i Lukas 19, vers 42. Og han sier det, visst også du, om enn på denne din dag, hva som tjener til din fred, men nå er det skjult på dine øyne. Jerusalem og innbyggerne, de hadde forkastet Jesus. De forkastet han, som prøvde å samle de under sine vinger. De så ikke hva som var til det beste for dem. De kjente ikke sin besøkelsestid. De ville heller stå på egen hånd. Men i møte med faren som truet, så betydde det én ting. Det betydde undergang for folket. Og det skjedde, sant? Under 40 år etter dette, så lå byen i ruiner. Og folket var enten drept, eller jaget bort. Og det er inn i denne sammenhengen disse versene her står. Men de har viktige ting å si oss i dag også. Og jeg har spesielt tenkt på en ting i forhold til dette. Og det er det å, det som stod til slutt, det er å kjenne sin besøkelsestid. For nå har vi hatt nesten en måned med møte her i Kongsmø. Vi har hatt 4 uker, og så er det et møte igjen i kveld. Og vi har vært her, meg og Tor Ingvald som stilte oss frem. Vi har stått her som sendebud for Gud. Og det høres kanskje voldsomt å si det. Men Bibelen sier faktisk det i 2. Korinterbrev 5. At vi er sendebud i Kristi sted. Som om Gud selv formaner med oss, ved oss. La dere forlike med Gud. Bibelen sier det. At vi er sendebud i Kristi sted. Og nå har vi stått her. Og vi har prøvd så godt vi bare kan å peke på Jesus og vittne om ham. Om hvem han er, hva han har gjort, og sånn som vi hørte tidligere også, at han står med åpne armer. Og han kaller deg inn. Han kaller deg inn til seg. Han vil ha deg under sine vinger. Under sin beskyttelse. Og det tror jeg vi kan kalle en besøkelse. For vi har vært samlet om Guds ord, og vi har vært samlet om Jesus.
Og vi har fått lov å bære frem sånn, det budskapet fra Jesus om at, at døren er åpen. Han sier kom, han ønsker å frelse deg. Og nå gjelder det å bruke anledningen. Og det hørte vi også tidligere i kveld. Og jeg blir ikke overrasket om det sitter noen her som kjenner på Guds kall. Og kanskje har du kjent på den tiden. Og vi har allerede tidligere i disse møtene snakket om hvor farlig det er å skubbe kallet fra seg. Og hvor farlig det er å forherve hjertet sitt. Og at Guds ord, når vi leser Bibelen, så står det alltid i dag. I dag, om du hører hans røst, da forherver ikke ditt hjerte. Eller som det sto her, sånn, visste du, om enn først på denne din dag, hva som tjener til din fred. I dag, sier Bibelen. Gud, han sier, i dag. I dag, i dag. En dag i Herren å finne. I dag står Jesus med åpne armer. Og morgendagen, den er det ingen av oss som vet noe. Ingen av oss. Så jeg har lyst til å si det til slutt. Jeg har lyst til å avslutte disse møtene. Men si det. At ikke la det stå med deg. Det samme som sto igjen. Etter Jerusalem. Og dens innbyggere. For hva var det som ble stående igjen om de? Jo, det var det vi leste. De skjønte ikke hva som tjente til sin fred. De skjønte ikke at Gud prøvde å samle dem under sine vinger. At Gud ønsket å frelse dem. At Gud ønsket å få dem inn under sin beskyttelse. Og de ville ikke ha med Jesus å gjøre, sånn at de kunne bli frelst. De kjente ikke sin besøkelsestid. Og du har fått enda en mulighet. Da fikk vi et møte til, og du har enda en mulighet her i kveld. Enda en anledning. Og Jesus, han sier fortsatt kom. Han sier fortsatt kom. Og livet utenfor hans vingers beskyttelse, det er et liv som ender i undergang. Det er ikke uten grunn at Jesus kaller oss inn til seg. Det er ikke uten grunn at han ville samle folk under sine vinger. Som en høne samler kyllingene sine. Det var ikke for ingenting. Men det var fordi at livet utenfor hans beskyttelse, det førte til undergang. Han ønsker å redde oss. Han ønsker å redde deg. Det er alvorlige ting vi snakker om. Vi hørte det åpningen. Evig fortapelse. Helvete. Han vil ha det inn under sin omsorg. Fortsatt så driver han og kaller og ønsker å samle kyllingene. Ønsker å samle meg og deg. Og nå har vi fått en anledning til her kveld. Og ikke la den anledningen gå deg forbi. Som vi har gjort det. Kjære Jesus, jeg takker deg for at du er så god her. Takker deg for at du vil oss godt. Og jeg ber deg, Jesus, at det ikke må stå igjen om noen av oss, det som stod igjen om Jerusalem og innbyggerne der, Jesus, at de ikke skjønte hva som tjente til sin fred. De skjønte ikke at du ville bli godt her. De skjønte ikke at du ville frelse dem, at du ville redde dem. Og de kjente ikke sin besøkelsestid. Og nå har du vært her og jobbet med oss, Jesus, og talt til oss. Alle disse møtene her. Du har gjestet oss, Herre Jesus. Og jeg ber om at hver og en av oss må kjenne vår besøkelsestid. Og gripe anledningen her. Når du kaller. Se deg møte videre her. Jeg skal legge deg videre. I Jesu navn.